aspetta. Snubåten. Helvete! Satan ta! Å fy faen! Å da helvete, sånn der lander så, ja. Faen ta, jeg er et sjøbeist monster! Helvete faen! For at du har kveit først, men faen altså! Heldes ikke kan beit utras over som trakt hele båten. Satan ta, helvete stor! Ikke latt å kakke inn i høyet på noen, men så liten ting.